Det er jo måten vi jobber på, det er jo stort sett å restaurere et antikvarisk prinsipp med bruk av gammelt verktøy og samtidig med bruk av samme kvalitet i trevirke som det originale. Det er klart vi bruker en litt annen type verktøy, vi bruker tidsriktig verktøy i forhold til bygningen. Og samtidig så er vi mye nøyere på kvaliteten med virke. Hvis det er behov for det, så reiser vi ut i skogen og plukker virke selv, så vi sikrer på om vi får den rette kvaliteten. Stort sett det verktøy jeg bruker som er gammelt, altså, så er det noe som faktisk er gammelt, som jeg har fått tak i på auksjoner eller brukthandler eller ja, kjøpte folk. Og så er det en del som er smidd til smeda i dag. Da. Dette er en modell som originalen ligger på Maihaugen. Og den er smidd som kopi. Litt spesiell sliping og ganske langt skaft. Fungerer veldig godt. Og da skal han egentlig begynne neste hogget før den stoppen. Men her skal jeg stoppe litt etterpå, derfor stender den att. Den skal ikke stå att. Ja, jeg har gjennom tiden hatt veldig mange yngre folk med meg egentlig. For jeg synes det er, det første så er det nå egentlig en plikt å lære håndverket videre. Og for andre så lærer du alltid litt av yngre folk samtidig. Jeg har alltid lært best å også jobbe en til en. Altså ha en som er erfaren i faget og så jobbe sammen med han. Slik at du lærer i praktisk arbeid. Det er ikke noe du kan lære i teorien. Men du må arbeide med det og se andre gjøre det for å kunne lære det skikkelig. Han som er med å lære, skulle lære teknikken med å bruke økse på den måten som vi kaller spretthelging. Da. Samtidig så får han da se at det kreves godt virke når han skal bruke øks i forhold til hvis han bruker elektrisk verktøy. Hans har lært meg mye om treverket og hvordan det fungerer, og retninger og vridninger, og hva som er bra og hva som ikke er bra, og hva som er ja, alt mulig egentlig. Men samtidig så lærer han meg også veldig mye om verktøyet som du skal bruke til de forskjellige måtene å tilvirke treverket på. Måten vi plukker ut material på, den er jo slik at enten så reiser vi på et sagbruk, og hvis ikke vi finner noe brukelig der, så reiser vi i skogen selv og plukker på rot. For jeg også ser om vi får det innvendige treet, slik som vi, med å se utvendig på det. Hvis du går langt tilbake, så var det en allmenn kunnskap blant ikke bare håndverkere, men bønder og folk som drev med slikt. Da. Kunnskap om trevirke var allmenn, kan den regne med i alle fall. Og slik som det er i dag, da, vanlige håndverkere har null kunnskap om slikt. En håndverker, det er ikke utdanningen for han å ta treårig teoretisk utdanning. Men altså, du må lære i arbeid, da. For det er jo det som er hele saken, at du må drive med deg selv, du må prøve deg selv. Og ikke bare fem minutter, men du må holde på med deg bete for å lære deg. Det er en forutsetning. Stort sett så skal du klare å få opp en stavkirke med remtinje her, slik grovt sett da. Men helst flere mann og litt god tid.